Ja, god dag dere. I dag er det sløyd, og spesielt velkommen til deg, Jon. I dag har jeg bedt om å få være med på en sløydtime, bare for å plukke opp noen triks, for å bli litt mer handy. I dag hadde jeg tenkt vi skulle lage fuglekasse. Altså, hvor vanskelig kan det være? Skal i hvert fall bli fortere ferdig enn med gjengen der. Boom! Winning! Winning! Perfekt. Ja, litt. Du har jo brukt helt feil spiker. Jeg ba deg å bruke disse lange, vet du. Disse her. Da må vi bare begynne på nytt igjen. Ja. Var hun som sa at jeg skulle ha de små spikere. Da har du. Fader. Trenger du hjelp, eller? Jeg kan godt hjelpe deg. Helst ikke. Fair enough. Problemet er, skjønner du, at hvis jeg skulle ha skjært denne her, så er det jo hevdevis av spiker her, så det kommer jo etter til å gå helt gærent med saga. Den er ikke ødelagt, nei, ikke sant? Men den ble helt annerledes. Ja. Ja, det gikk egentlig gærent mest. Du var så kjapp, vet du. Du hørte liksom ikke på alle rådene og sånn. Du bare satt i gang, hører på det læreren sier, ja. Og så ta det litt kul, litt rolig. Hvor mye skal du ha for en fuglekasse? 150 kroner. Kan du veksle? Nei.